Den spanske ambassadøren Ana Bustos og ektemann Antonio på sin daglige luftetur med den kinesiske nakenhunden sin, Chico. Fantastico, fantastico. Vi kom til Norge for 4,5 år siden. 4,5 år siden vi kom til Norge. Før jeg arbeidet som ambassadør I Chile. Og du vet, det var veldig stor forskjell å komme fra Chile til Norge, ikke sant? Fordi I Chile, de snakker spansk. I Norge, de snakker norsk. Si. El strudado. Y esto es sido. Es de Peter Strudado. Qué lindo. No, mi hermano es todo. Es posible que yo lo que tenemos el lado. No, era mi hermano, para dar eso. Y si es de usted el conge. Usted el conge. Sí, y pañando su coca. Ja, Anna, jeg fikk jo et prospekt av deg. Det stemmer, jeg kjente sånn, prospekt til Storbritannien, fordi hva vi ønsker som ambassadør for spennende rolle til Norge, ikke sant? Så vi ønsker å lage sånn fire leiligheter. Apartamentos, som jeg Jeg tror, Anna, jeg har tenkt på det, og jeg tror at her det mye bedre hvis man først skal ha det, med timeshare. Men, som jeg sier, fantastisk. Fantastisk å bygge kurset på din rolle. Det bare fantastisk om vi kunne få til, hvis du ville komme på middagsselskap til oss, eller I perioden som bedre Martino, og vi kunne diskutere hvordan vi skal gjøre det, vet du. Det hadde vært kjempehyggelig. Quiero se pedir muy buenas, hvis jeg måtte leve en senora. Si. Ah, la senora está tan guapa que vimos. Hvem andre som kommer på middagen? Kristin Halvorsen. For det kunne kanskje vært en fin anledning til å ha noen så vi kunne prate om prosjektet. Hvis du en elegant kvinne, du kommer lettere frem, vet du. I Norge, Kvinner skal være vilde med dem. De skal være... Jeg vil ikke si stige, men de skal ikke ha den der finesse elegante. Hey, chico! Está por aquí. Antonio, pues se pedía no sé nada, chico. Está peruana, sí, estaba aquí. Y bien, no se pedía manar, chico, lo dudo. Y mientras se pedía no corara. Oh, pues claro, gracias. Y se pedía, se pedía, no me dele, preso, sí. Pero chico, yo soy ese apellido, ahora le estoy poniendo para Fosfín, porque está metiendo ese apellido. Pero Ana. Pero bueno, ese apellido te apellido para que tú mañana. ¿Dónde está? El para chico, ya, boludo. El yoco, yoco, yoco. Chico, chico.